Nå må vi passe på litt. Det vi ser etter er stort. Beveger seg nesten lydløst og utrolig hurtig. Og kan være veldig, veldig farlig om du kommer for nær. Er du så uheldig å komme i veien for dette, da har du ingen sjans. Og når du hører det, er det allerede for sent.